Ja, hola amigos, og velkommen til en slags form for reisebrev eller videoblogg, eller kall det hva du vil. Den består rett og slett av en samling med iMessage, forsøk på direkte sending på Twitter, og en del ting som ble opplastet til Twitter, og en del ting som ikke ble lastet opp en plass i det hele tatt. Sånne bilder tatt ifra bilen på veien. Det holder vel knappast helt som videoblogg, men jeg håper det er noen som har lyst til å se på. Ellers får dere jo bare slå av. Jeg vil bare benytte anledningen til å ønske dere en riktig god søndag. For all lyd som kommer nå er tatt opp på forhånd. Ikke kommentert i ettertid. For første gang i verdenshistorien, holdt jeg på å si, er jeg nå live på Twitter. Jeg lurer på hvordan det i praksis fungerer. Om det blir tatt opp og lagret på Twitter, eller om det bare kan ses direkte. Og for så vidt også om det blir lagret som en fil på min kamerarull. Det er jo også interessant. Twitter har jo normalt en makslengde på 2 minutter og 20 på videoene. Så jeg lurer litt også på om hvis videoer blir lagret etter direkte sending, om det bare er video på mindre enn 2 minutter og 20, så blir det. Eller også om lengre sendinger er tilgjengelig for ettertiden. For ellers så kunne det jo vært kjekt nok å streame en kjøretur på Twitter. Men litt synd hvis det er tapt for all ettertid da. Så her er det jo flott på natur.
det er noe grense på 5 minutter. Det tar 5 minutter og 10 sekunder, kanskje det må være det greie testlengde. Det er så mye sollys at jeg klarer ikke å se hvor mye må bli nå, men... Det er vist et par minutter igjen til vi er over 5 minutter. Det har jo blitt en tradisjon å stoppe her med dette monumentet ved Napoleonskrigen, like med byen Talavera, som ligger delvis skjult bak noen trær. Ser litt av byen der, så det er litt sollys og sånn, men der nede står Goldie og har seg en liten pause. Jeg tenkte bare du skulle prøve å ta noen bedre bilder av Talavera de la Reina. Men både solretningen og disen er jo imot meg da. Så nå får vel bare komme oss tilbake til Goldie og gjøre klart å komme oss videre, rett og slett.
kjørte vi akkurat inn i Madrid. Det er noe dritt. Det er mulig at vi kjører denne veien bare av gamle vaner, så det har blitt greier motorvei nordover. Men det siste vi kjørte der, da, så var ikke det vår erfaring, men nå hører jeg det at det gjøres ferdig med motorveien etter den veien, så... Men, nå er vi i hvert fall i Madrid, selv om det er noe Madrid. For eksempel Sevilla har Madrid et ganske fungerende ringveisystem med ikke mindre enn fire ringveier utenpå hverandre. Så selv om du kjører feil, så kommer du alltid frem her. Jeg har vist det lykkes i å oppgradere programmet på GPS-en. For sist ville han ha helt inn i sentrum, men han sa at oppdateringen av programvaren var mislykket, men nå funker det, så kanskje det var en vellykket oppdatering allikevel, selv om det stod at den var mislykket. Jeg har aldri klart å oppdatere GPS-en og få en bekreftelse på at oppdateringen var vellykket, men jeg tror at det må ha vært en feilmelding, og at det gjerne var derfor at den plutselig ville ha oss opp til Plasencia og litt tidligere. For det har jo aldri skjedd før. Nei, jeg må slutte nå. Det er travelt her.
analyserer Madrid, for det er ikke så mye. Det var jo fint jernskrammel. Kunst.
observere veien. Thank you.
så regner det når du kommer ut på denne siden, men... Ikke i dag? Nei, jeg hadde allerede sjekt opp det, så... Jeg grudde meg ikke igjen. Jeg visste det var sol på begge sider. Men det er ganske typisk det at det er ofte det når du kommer på denne siden. Vi har kjørt en hel del timer, og vi har lagt oss til på en campingplass rett i nærheten av Burgos. Det går jo ikke så fort når vi kjører veteranbobil, men det er jo svært kjekt å gjøre det da. Så vi blir her til i morgen tidlig, da kjører vi videre. Vi kommer vel et sted midtveis i Frankrike. Så får vi se om vi finner et sted det går an å laste opp det. Akkurat her kan vi bruke vårt eget nettverk, så det er ikke noe problem. Vi merker jo at det er litt kjøligere her enn i
mer i dag. Men som dere ser så er det en fin kveld. Allikevel. Dere får ha en riktig, riktig god søndagskveld. Nå skal vi ta oss en tur opp på restauranten her i campingplassen, på campingplassen, og så får jeg laste opp denne slags formen for blogg da. Ja. Takk for dere så på uansett. Imagine there's no heaven.